Hei og velkommen til Skadebutikken. Dette her fra Kvitt-serien, det Permetrin Plus. Det fra Bayer, og den et universalt innrykksmiddel. Og les meget godt på produktet før du bruker det. Det som fint med den, der følger det med et forlengelsesrør, og en vanlig også dyse. Rist den veldig godt før bruk, for da får du bedre spredning på den. Så kan du bytte dysa. Hvis du trenger å komme inn i sprekker, kriker og kroker. Og som sagt den universal, så her står det også om brukes mot maur, fluer, veps og saksedyr og sølvkre og den slags. Men les godt på produktet, og dette et universalt insektsmiddel. Lykke til med bekjempelsen!